Ja, jeg heter Malvin Nilsen og jeg kommer fra Lovika. Og der er jeg født i et hus som både min far og min bestefar er født i. Og der begynte jeg eventyr hos oss. Vi flytta opp, og faren min hadde bygd et hus da, så vi var ferdig med to år etter at jeg var født. Og da flytta vi opp dit, og der bygde vi garasje, og der hadde jeg min barndom. Og jeg tok studier, og studiene det bestemte gubben. Han sa ifra at nå bor vi i bortgjemt bygd. Håpløst å få reparatører hit. Nå skal du lære deg å være reparatør og ta ansvaret for det her. Og det gjorde jeg. Faren min var utdannet bilmekaniker, og så fikk han og en annen kar, de gikk på skole i Narvik, de fikk stipend til å reise på Volvo-fabrikken i Göteborg og jobbe der en måneds tid. Og så fikk begge et tilbud om jobb etterpå. Og på tidlig 60-tallet så var det jo en drøm for en nordnorsk ungdom å komme ned dit med god lønn og billige biler og alt det der. Så han dro jo hjem til bestefaren min og sa at han skulle begynne å jobbe på Volvo-fabrikken. Så jeg hadde jo ordnet sånn at jeg skulle reise ned og hadde pakket kofferten og kom ned med en, så sier gubben til meg at nei, skal du bli svenske? Det går ikke det. Og dette synes jo bestefaren min var helt forferdelig, at eldste sønn skulle reise til Sverige. Så de satt opp en natt og diskuterte, han ville jo ikke at de skulle fare. Og så begynte vi å gjøre, hva i helvete kan vi gjøre? Og da sa jeg at vi begynner med noe nytt, og det vil jeg styre. Og det er at vi kjøper inn maskiner. De fant ut at de skulle begynne som maskinentreprenør, for det var mye som skulle bygges i Nord-Norge, av både veier og flyplasser og industriområder og boliger og alt det der. Så det var den spede begynnelsen. Og så gikk vi løs på brøyt, for brøyt anså vi for å være rette maskinen i landsdelen våres for å utvikle landsdelen, og der var det behov for den rundt omkring overalt. Så henvendte vi oss til maskinkolonnen. Nei, vi var for små og for useriøse. De kunne ikke selge til oss. Det var så mange som skulle ha. Og så gikk det en 2-3 år. Og så ringte vi igjen, og så kom de på besøk. Ja, dere skal vi selge til. Og det var ikke mange årene da hadde vi flest brøyt i Norge. Det var Selvåg Bygg som hadde flere enn oss i Oslo da, men så gikk vi forbi dem. Og alle jubileumsmaskinene fra brøytet fikk vi. Og det endte med det at da vi ikke fikk brøyt, så måtte vi se oss om, og da fant vi en gammel brukt doser, og så kjøpte vi en forholdsvis ny gravmaskin og en Fortson Major, en sånn traktorgraver. Det startet vi med, og du skjønner, vi skulle aldri starte med det, men vi hadde jo ikke så mye penger som skulle til det også. Så det ble å låne 25 000, og det fikk vi tvert hos Sparebank Sortland. Og de var en kjempebank av med å gjøre. Og det var bare vi gikk i døra, så var det ja og nei. Og nei, det fikk vi aldri. Det fikk bare ja. Og så holdt de oss med penger. Og den der trankmarsjen, det tok vi og gikk løs her. De bønderne som skulle ha fikset åkrene og ditt og datt og gjorde det. Og så fikk vi en jobb med gravmaskinen. Vi skulle grave i grøft fra kraftstasjonen i Lovikdalen og ned til Bruhauet her på Rissambrua. Og det gjorde vi på 14 dager. Da var det ferdig. Og så gikk jo ryktet om oss. Og han, Per Gulbrandsen, som var den største entreprenøren i Nord-Norge, han var jo her og kom og pratet med oss om ikke vi kunne ta anleggsjobben der på Nordmela. Og det sa vi med en gang vi skulle ja til. Så der hadde vi en forholdsvis, altså det ser ikke så stort ut, men det er en stor jobb som er gjort der. Og så var det kabler, de skulle ha så mye kabler rundt de her masteren. Det var flere kilometer, jeg tror det var 10-12 kilometer på slutten som skulle. Og du vet, de kablene, de var jo lang, de var jo 1000 meter. Og du måtte jo ha en hel hær på 100 mann for å klare å drage de ut. Men vi var jo nødt til å gjøre det. Vi hadde jo ikke noe annet. Så vi gjorde det, og så gjorde vi en jævla bra jobb, mener vi. Og det gjorde det at han
Per Gulbrandsen, han sa det at når jeg får jobbe ned i Bodø og om det, omkring der, så jeg får mye av, så skal jeg ha dere ned med en gang. Og vi hamna nok der. Men i mellomtiden så hadde vi også gjort noe med denne doseren. Vi hadde bygd vei, så vi hadde en kontrakt, inklusiv moms, på vel 5000 kroner. Det var jo mye penger i den tiden. Da var lønnet 6 kroner, og timesprisen på maskinen var 50 når vi gikk på. Og vi tjente penger på det. Og så kom den tiden vi skulle ned til han Per Gulbrandsen. Og NATO var også veldig stemt på å ha oss i arbeid. For det gikk så bra, og det var så bra det som vi gjorde. Og da tenkte jeg på de der jævla kablene som vi skulle ut der nede. Måtte gå an å gjøre noe annet med dem. Og da tok jeg og kjøpte en svær dyskringsplog, kappa veltfjøla, tok rør og i botten av den, og hadde under doseren rør, og hadde snella stående framme på doseren. Og da gro vi bare i holda, og så fikk vi lagt kabelen rett ned i holda, så sto en mann på og holdt det fast at de ikke fulgte med. Og så kjørte vi, og så på en dag så kunne vi legge to mann. Det var to mann som jobbet. Da kunne vi legge like mye som vi la på 14 dager ute på. Det er en fryktelig pris. Og det gjorde at Gulbrandsen sa, den plogen skal jeg ha, sa han. Så han kjøpte jo den for en skikkelig pris hos meg. Og så etter det så kom vi nedover, og da skulle han i Salten der, i Strømmen, der han hadde fått et stort kraftanlegg. Og der skulle vi få alt byggingen over fjellene mot svenske grenser og så videre. Det fikk vi. I tillegg fikk vi forskjæringen på en tunnel på Kvarv i Lofoten. Og det var en interessant jobb. Jeg ble i hvert fall i god form når jeg var der. Jeg måtte gå over fjellet morgen og kveld for å jobbe.